Ferdig med 3 av 4 heldagsprøver. Og jeg mangler engelsk. Og engelsk heldagsprøven skulle jeg egentlig tatt i morgen. Det kan jeg ikke, fordi vi skal til Bergen. Oi, oi, oi. Hallo, Julius. Julius, torsdag de siste ukene så har jeg brukt 2 timer på en skole hvor jeg har lært om meningen med livet og sånne filosofiske ting fordi jeg har vært på et konfirmasjonskurs. Hallo! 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 Og siden konfirmasjonen skal være stas og man må være ordentlig pynta. Hvorfor starter man ikke? Hallo! Ok, hallo! Hallo. Så må jeg ta med brutteren. Ok, vi skal klippe oss. Når jeg skulle klippe meg, så møtte jeg noen fete gutter nede i gata her. Hallo! Og han ene hadde gått tom for lagringsplass på mobilen sin, og jeg sa, jeg er nødt til å kjappe meg til frisøren. Og så sa han, ok, men... Men du, kompis, kompis! Du kan være med i vloggen, så blir det selfien. Men nå, så kan jeg fortelle hvorfor jeg skal til Bergen. Jeg skal til Bergen fordi jeg skal på Nordens største årlige mediefaglige konferanse. Eller bedre kjent som de nordiske mediedagene. Det er liksom et sånt arrangement der hvor alle sånne folk i mediebransjen samles på ett sted, og så holder folk foredrag og har sex. 6 sesjoner. Og jeg og Mørjoks og Bye Bye Hugin skal da ha en 40 minutter sesjon foredrag-aktig greie om det å være en YouTuber. Ja! Ok, så nå er det middag. Vi skal faktisk ha, jeg tror vi skal ha pølse i dag. Lenge siden jeg har spist pølse. Når jeg ser sånne klipp som det der, så begynner jeg å vurdere på at menneskeheten faktisk er redda. Nei, shit, altså, prins Sverre Magnus, han liker, ass. Du, han liksom gjør det samme som meg, og liksom benytter hver og en anledning til å dabbe. Jeg var jo på Stian Blipp Show, og hva var det jeg gjorde når jeg kom inn? Akkurat! Oh, thank you. Yeah, thank you. All right. Ok, så det der. Det der er mitt startforsøk på å prøve å få rommet mitt
bittelitt mer personlig. Startet med at jeg endret på at pulten var egentlig der. Og nå skal jeg prøve å bestille noen sånne klistermerker og plakater som jeg skal henge opp på veggen. Det der var egentlig bare en test. Vi får se hvordan det blir når jeg henger det opp. Men jeg vurderer å kjøpe en Shrek-plakat blant annet, Toy Story-plakat, og så bare gjør vi rommet mitt bittelitt mer personlig, fordi det ser så utrolig flatt ut. Oh boy! Det er 17. mai, korpset! Fredag. Ha det da. Triple A. Credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on. Well, shot full of. Hallo, Markus. Du, jeg står borte nå ved spor 33, eller plattform 33. Liksom, det er sånn, ja, man går ut av Oslo Vest. Jeg gir kanskje dårlig beskrivelse her. Du, nå ser jeg deg. Kalla, kalla! Kalla, kalla, kalla! Hører du meg? Ja! Hva faen? Gud, bro. Nei, jeg vil ikke, det er ultimate tolv. Bare en kjapp liten. Du viser ikke? Nei, jeg skal ikke vise det, jeg lover, 100%. Ok. Ja, selvfølgelig, jeg har slått av kamera egentlig. Ja! Takk. Flink gutt. Viss Norge. Vær så snill. Ja! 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 Yes! Norge! Vi er videre. Ja, vi elsker dette landet. Som det siger frem. Med de tusen. Elsker det å tenke. Ha det bra. Ha det til deg også. Takk for en fin stream. Takk for alle donasjoner. Crazy. Slipp meg inn. Hva er det nå, Marco? Skal dere til... Vi har pussbreik livestream på min Instagram. Skal dere til Bergen i morgen? Vi skal til Bergen i morgen på norske mediedager. Takk for at du så på denne episoden med pussbreik. Vi ses. Kan dere synge natta-sang? Bæ, lille. Ok, så klokka er nå 10:50. Vi skal stå opp klokka 7 i morgen. Og jeg har akkurat fått lastet opp fredagens video som kommer i morgen mens jeg er i Bergen. Ok, det er en ny dag. Og vi skal til Bergen. Hvor er vi nå? Nå er vi på Drømmehagen. Alt til Bergen. Se! Oi, du er Lotto-dame. Hei, kan jeg få kjøre? Plutselig. Ærlig. Jeg må ikke. Du får ikke vinne engang. Thank you.
par år så er jeg jo Herman Dahl her over norske helter. Helt enig. Du ser oss på et Norwegian fly nær deg. Hvor er vi nå, Markus? Nå er vi i... Bergen, heter det. Bergen? Det er nydelig å være her. Og vi skal nå ta en taxi. Der inne, vi skal holde foredrag. Men ønsk hjertelig velkommen, ta vel imot Herman Dahl og Markus Sandnes, a.k.a. Murdrocks. Slå dere ned, gutta. Og hilse deg på deg, jeg snakket med deg for to minutter siden, men veldig hyggelig at du er her. Ok. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk. Jeg merker ballår, liksom. Det er ikke akkurat riktig publikum på ballår for oss, men...